sendte ballangen, her skulle vi være, her skulle vi stå. Men det er klart, vi ble litt usikre når vi hadde gjort hele programmet, og vi så på hverandre, jeg og Egil og Jorunn, styrinna mi, og i begynnelsen så var det sånn, hva gjør vi nå, skal vi fra hjem? Nei, det skal vi ikke. Vi hadde forberedt oss, og vi holdt det vi skulle gjøre. Det skulle vi gjøre innenfor vår Herre. Men så har det utviklet seg. Fikk vi jo Inge-Lise, så fikk vi han Per-Erik. Og det siste skuddet på stammen vår her på Elim, det er han Kenneth Skårstad. Og han Kenneth, han hadde lyst, jeg spurte han, har du lyst til å fortelle og vitne om hvordan du kom til tro? Og om livet ditt. Ja, det var ikke tvil, han sa ja med en gang. Så nå er han her. Vi får høre hva han Kenneth har. Bra. Yes. Ja, så bra. Yay. Ja, først så vil jeg dele et vers fra Salme 118. Pris Herren, for han er god. Hans miskunnhet varer til evig tid. Amen. Ja. Så husker jeg at du kom inn her, Kenneth. Ja. Og du hadde kjent det. Du sa til meg at du hadde fått forandret livet ditt. Ja. Hvordan kjentes det? Hvordan tanker hadde du? Ja, nei, altså når jeg først kom inn her, den første spede tanken ble jo sådd for nøyaktig et år siden. Ja. Begynte å snakke litt med folk om mine tanker som... Altså, Gud startet veldig forsiktig med meg. Og så sa han det at du skal snakke med den og den. Og så i... I januar var det at barnet virkelig begynte å rulle. Og i februar i år så var den store dagen kommet hvor jeg ble døpt inn i menigheten her. Og det har vært så fantastisk å bli innlemmet i den store familien. Og også den helgen her har vært spesiell for meg. Fordi at jeg har hatt møter med den hellige ånd. Ikke bare her på møter, men også midt på natten. Og tre tider på natten, da var han kommende. Vekk meg opp av. Det var så klart med deg, Kenneth, da jeg snakket med deg, da jeg kom hjem og besøkte deg, og du hadde bestemt deg for at du ble frelst, og du ville bli døpt. Og når jeg hadde denne samtalen med deg, hva svarte du meg da? Du sa at du ville ha renhet. Ja. Ja, han sa, jeg vil ha renhet inn i mitt liv. Og det der det kunne ikke jeg glemme, for han var så konsekvent. Ja. Du vil ha renhet inn i livet ditt. Ja. Du vil legge fra deg det gamle livet. Ja. Så var det så heldig at du hadde noen personer som satt her i salen, for eksempel, som du kunne snakke med. Hvem var det? Ja, jeg hadde jo den første som jeg begynte å snakke med, det var jo jeg. Ja. Og så kom jeg i kontakt med Solfrid og Id. Og fikk fortalt dem mine planer. Så det var også en fantastisk opplevelse. Fikk han Egil med på når jeg skulle døpe meg.
Så Engel og Solfrid sto for det. Og det var også en opplevelse som var fantastisk. Jeg har sett bilder av meg selv i ettertid. Jeg så det. Jeg var en ny mann når jeg kom opp av karret her. Jeg så det strålet ut av øynene mine. Og du er med på bønnemøtene, og du blir undervist, og vi tar vare på han. Ja, jeg har blitt godt tatt vare på møtene på Ibestad også. Mm-hmm. Det må jeg opptrekke, for jeg har vært en del på møtene på Ibestad også. Mm-hmm. Blitt så godt tatt imot der også. Og så har jo jeg, som relativt nyfrelst også, fått bedt med meg til frelse, et menneske som bor i Narvik. Og hun er enda i modningsfasen, kan man si. Ja, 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 ja. Det var jo meningen i, det var vel i august, skulle hun døpes her. Men hun trakk seg av. Helsemessig årsak på bygget. Helsemessig årsak. Lungebetennelse, rett og slett og skru. Så... det kommer. Hun likte modning. Ja. Det der vil jeg også ha inn i mitt liv. Ja. Så vi har store forhåpninger til han Kenneth her i Ballangen. Menighetens evangelist? Menighetens evangelist i Ballangen. Ja. Men han er jo veldig mye på Ibestad på besøk, av en merkelig grunn, jeg vet ikke. Trives hos oss. Trives hos oss. Veldig mye på besøk på Ibestad. Jeg passer på. Og du har jo en strekk å kjøre denne veien, du kan evangelisere masse frem på båten. Ja, det er han Kenneth. Ja, veldig bra. Bra. Ja, det er så herlig. Best song.
мушна мэндри лиру ботронду. Я нон аман яту нору силя кваронду. И кини ору кипути ару шапу тремэнди. Али ару кура шумай. Эндундара лепу антуной. И ли кунару семенэй. И куэто динара мусу нанари лену. И му нанари се кикуно и шумуару. И кура салара потури сакинду. Нарамендриаш соной. Ме парасу ти икари шамуанду кеной. Эри алора мендри алуманду. Esni e riscia su noi. Du är här en kväll, säger Herren. Du kommer hit för att söka mig. För ditt liv, säger Herren. Du är här en kväll. Jag ser dig. Jag är din nära. Du ska veta att jag har sett dig för länge sedan. Jag såg dig för länge sedan. Då du var spunnen i mors liv, såg jag det. Och mina ögon, jag fyllde helt intill denna dag, säger Herre. De ska alltid följa dig, säger Herre. Jag håller dig intill mitt hjärta, säger Herre. Du söker mig, men jag har hållit dig intill mitt hjärta, intill idag, säger Herre. Och jag ska inte släppa dig. Jag ska hålla dig fast. Och du ska få se att jag har berett ett liv för dig, säger Herre. Ett liv där du ska få lov att komma till mig, där du ska få lov att leva i min nära. Ta emot mig, säger Herre. Du som längtar efter ett liv i mig, ta emot mig. Jag ska ge dig vila. Jag ska föra dig framåt. Jag ska rensa dig. Så att alla dina klagor, allt det du går och bär på, det ska du få lov att lägga ifrån dig. Jag ska rensa dig i mitt dyrbara blod, säger Herren. Och jag ska föra dig framåt. Du ska få känna dig att du får ny kraft. Du ska få känna dig att fötterna de ska bära dig utan den tyngden du nu bär på. Du ska löpa som en hind framåt. Du ska stå där och vänta på dig. Uansett hur lång tid du ska bruka, så ska jag vänta på dig. Jag står här i din närhet, säger Herre. Asana ni meki erisha sonore. Eri canondo di Mario Shosotoro Salalai e chiaro sotto una mariti noro Eri shasunaro la rondo racchiato Endri allora mentri am quando lo soi E scisi quando noi Laburamenti a risapatondo Niaro su quaro shapotorandi E chiaro sonto chi canoro shamanai Induira senno lelo boro suntu, e riamassana e si liecco torossandi, e indora mendri a butalassai, e aro sciopotoro secando, e indria narando. Tu ha botte ne veia. Tu ha vart. Tu ha vart starke da sciolse e alle. Tu skulle ordno parte di ti. Men nei, jeg skal hjelpe deg på denne veien. Jeg skal føre deg fremover. Jeg har kalt deg med navn. Du er min. Jeg kalte deg med navn. Jeg kjenner deg. Du har ikke kjent meg, men jeg har kjent deg, sier Herren.
Jeg elsker deg med en evig kjærlighet. Jeg elsker deg så inderlig, sier Herren, at jeg ga mitt liv på Golgata for deg. Jeg spurte ikke etter det ene eller det andre. Jeg bare ga, og jeg ga, og jeg ga. Jeg ga mitt blod, jeg ga mitt legeme, jeg ga mitt alt, for at du skulle få lov til å gå ut i frihet. For at du skulle få lov til å legge alt ifra deg. Min kjærlighet og min nåde, den er nok for deg, sier Herren. Jeg står her og venter på deg. Kom mitt barn, kom i min nærhet. Jeg skal fylle deg med kjærlighet. Jeg skal fylle deg med alt det som godt er, sier Herren. For jeg har deg så kjær. E si chiando rascia monara segna, ora si chi butto segna tonai, a ricuaro si querno li ribare salarondo, a sinari samonaro si li candoro, e si sin onore caleoro, a mondo riale rassettare mendi, e chiando dearo si potando, e riassun onore separandi, e chiaro sono noi. Jeg har deg kjær, sier Herren. Kom, vær i min nærhet. Denne verden slik den nu er, den gjør alt for å klare seg selv. Denne verden søker ikke meg. Jeg har skapt verden, sier Gud. Jeg skapte alt så skjønt og så fagert i sin tid. Men denne verden er ikke veldig slik, sier Herren. Menneskene går hver sin vei. Jeg står der med mine utstrakte armer. Men de går fortsatt sin vei. Derfor så ber jeg deg, mitt kjære barn, kom til meg, søk meg. Du skal få alt det som godt er. Fordi jeg elsker deg med evig kjærlighet. Vær tro imot meg. Og Maria gikk frem med lyset. Du skal løfte meg opp. Du skal være min lysbære. Du skal løfte mitt navn opp. At det skal skinne klart i mørket. For jeg er din Gud. Og du er mitt barn. Sier Herren. Takk, Herre. Et mektig budskap, et sterkt budskap. Jeg klarer ikke la være å bli gripet når Guds ånd taler. Kjære Jesus, Kjære, for oss så er det siste møte, da. For noen av dere så er det første for denne helgen, men for oss så er det da siste møte igjen. Det er så rart, for jeg skjønner ikke hvordan denne tida går. Det går så fort. Plutselig så er det søndag. Og så skal man hjem, og så har man blitt så glad i alle sammen. Og så er det så mye sånne farvel og alt det der greiene. Men selv om vi skal bli besteforeldre, så er vi ikke helt på pause. Vi skal til Sortland. Eller ikke Bjørn min, da. Han får ikke vært med. Så han ikke ombestemmer seg brått. Men jeg har Sortland og en tur til Harstad også før jul. Men hit rekker jeg ikke. Men jeg vil bare sånn, det blir så formelt, liksom, men jeg vil bare passe på å si det sånn offentlig, og så bare sånn, fra Bjørn og meg, at når vi kommer hit, så er vi kommer så til dekka bord. De har reid opp seng til oss. Vi blir tatt så godt vare på. Det er håndklær, og det er varmt vann i dusjen, og det er liksom alt det er tilrettelagt. Det er satt på varme, det er forberedt for at vi skal komme. Og det er sånn, det er ikke noe selvfølge det, jeg som evangelist. Jeg har sittet på steder hvor de ikke har hatt mat, og glemt meg bort. Og jeg har ligget med feber langt ute i hutigheita, uten mulighet for å få kontakt med mennesker. Altså, det er mye rart man opplever når man reiser med evangeliet, da.
så er det mye rart. Og så når man kommer hit, det er nesten som å komme til, det er som å komme hjem. På flere måter da, så det er sånn, og jeg, Bjørn også, han føler seg som hjemme, han strør sjokoladepapir rundt overalt da. Går i kjøleskap og henter seg brus og vi kjenner oss så velkommen. Og det er ikke bare meg og Bjørn, for det vet jeg, sånn, alle er her. Altså, det, selv om, altså, nå vet jeg også, det er dere andre som er her for første gang. Det kommer ikke til å være bare første gang, det kommer til å være flere ganger. Og dere kommer alltid til å føle dere hjemme. For dette er som å komme hjem. Selv om vi har våre menigheter som vi står i, så likevel så er det noe med det å kunne kjenne at man får lov å lande. Så jeg vil bare, bare si takk. Det er Egil og Anne-Rene og Inge-Lise bakom der. Og jeg får et nikk av Per-Erik som antageligvis er nede og rundt i... Åh, der var du! Jeg skryter av Ballangen når jeg er hjemme. Jeg sier det er en så flott plass. Og i dag går vi en tur borte på campingen og hilste på de som driver der borte. Flotte mennesker. Flotte mennesker som virkelig har et hjerte for sted. Og det, som menighet så skal vi også velsigne dem med det de står i og det de gjør. Og det, vi har brukt, er det tre hytter vi har brukt nå? Det er tre hytter. Og de velsigner oss med en god pris. Fordi de ønsker å si takk. Jeg tror de var veldig fornøyd med de som leide hytter der. Så vi kommer til å fortsette å be for dem. Og anbefale Ballangen i sin helhet. For alt og alle. For det begynner å komme på kartet, så dere får bare forberede dere. Halleluja. Synes den er lakseprodusenten her i Ballangen også. Hun begynner å bli veldig glad. Den spiser ballangelaks over hele Norge. Ja, ballangelaks er et fenomen. Ja, så det... Lakseprodusenten, vi burde få prosenter fra. Ja, ja. Ja. Kjære Jesus, ja. Nei, men det blir rart, det er rart med det når man ser. Det eneste er sånn en ting jeg la merke til, eller spesielt merke til det denne gangen, når jeg kom, så la jeg merke til det var så mye ungdom som ikke hadde noe sted å gjøre av seg. Masse ungdommer som hang rundt senteret og rundt der, og virket ikke som de hadde noe plass å gjøre av seg. Så vi må be om at Gud skal gi dem et sted å blomstre. Et sted hvor de kan henge såkalt og få lov å bare være ungdom. Og gjøre sunne ting. At Gud må legge til rette på et eller annet vis, sånn at disse ungdommene kan slippe å sitte på utsida av Rema 1000 og glane på oss som flyr ut og inn. For det var masse nydelige ungdommer her. Mange nydelige ungdommer. Jeg har ikke sett dem så tydelig før, men vi var, kjørte litt i går, og så var vi også litt på, jeg husker ikke hvem dag jeg, for jeg kom på onsdag. Men i hvert fall ser disse ungdommene her, til de nydelige ungdommer, at de må ha et sted å være. At de må ha et sted å lande. At de må få lov å kjenne at de har et sted hvor de på en måte kan ha et hjem utenfor hjem. At det skal være et bønneemne, det håper jeg virkelig at... At alle troende i Ballangen og omegn ber om at disse ungdommene ikke skal bare løpe gatelangs og ikke vite hva de skal holde på med. Men at de faktisk skal finne et sted hvor de kan kjenne at her kan vi få lov å være oss selv. Mm. Yes, ja. Har du med deg Bibel, så skal vi til. Hvor skal vi? Vi skal til. Nytestamentet. Nytestamentet er langt det. Der. I Markus. Han, ja. I Markus evangelium. I kapittel 11. Markus 11. Uten briller. Ja, nå har jeg mine, så nå får du ikke låne dem. Så
Takk, Jesus. Markus 11, fra vers 46. Hva sa du? 46. 46? Det var spennende. Ja, ja. Unnskyld, Markus 10. Det er bare jeg har 11 på neste side. Det står 11 over, sånn, ja, samme det. Vi er i Markus 10. Det er godt å være våken. Mer våken enn meg i hvert fall. Jeg skal bare prøve det, og så står liksom på femte møte på rappen. Så skal du prøve å si noe vettugt. Kjære Jesus, hjelp meg. Vers 46 fortsatt. De kom så til Jeriko. Og da han dro ut fra Jeriko sammen med disiplene sine, og en stor folkemengde, satt Timeus, sønn Bartimeus, en blind tigger ved veien. Da han hørte at det var Jesus fra Nazaret, begynte han å rope, «Jesus, du Davids sønn, miskunn deg over meg!» Mange truet han for å få han til å tie, men han ropte bare enda høyere, «Du Davids sønn, miskunn deg over meg!» Jesus sto da stille og sa, «Kall ham hit!» Og de ropte på den blinde og sa til ham, «Vær frimodig! Stå opp! Han kaller på deg!» Han kastet kappen av seg, sprang opp og kom til Jesus. Jesus tok så til ordet og sa til ham, «Hva vil du jeg skal gjøre for deg?» Den blinde sa til ham, «Rabbuni, at jeg må få syn igjen.» Jesus sa til ham, «Gå bort, din tro har frelst deg.» Og straks fikk han synet igjen og fulgte ham på veien. Takk, Jesus. Bartimeus. Bartimeus var en av mange som ropte langs veien. Jesus og følge hans var på vei forbi. Som vanlig var Jesus på vei et eller annet sted. De fleste miraklene skjer når Jesus er på vei et eller annet sted. I det han er i bevegelse sammen med sine disipler, så skjer det ting. Og her igjen er han i bevegelse. Han har både disiplene og en folkemengde som følger ham. Og de følger ham, de fotfølger ham. De er så tett på Jesus at de følger ham antageligvis med nesten hvordan håret hans blåser. De har liksom så stort Jesus-fokus at de følger så etter ham at de glemmer de som ligger langs veien. Det går an det, skjønner du? Det går an å ha så høyt Jesus-fokus og så høyt blikk på Jesus at du ikke får med deg de som lider underveis. De som roper hjelp meg. De som sitter underveis og ikke har noe håp. De som sitter i mørket. Disiplene var opptatt med Jesus. Hva skal han gjøre nå? Vi elsker deg, Jesus. Halleluja. Lovsangsmøte. La oss hoppe og sprette og rulle og danse. Yay! La oss bygge hytte på høyden og ha det. Halleluja. De er på vei. Og Jesus, han er jo i farta. Han ser jo alt og alle. Det er jo ikke det. Men disiplene var så opptatte at de så ikke dette mennesket som satt ved veien. Og denne Bartimeus da. Det står det i Bibelen at han var en tigger. Han var blant de fattigste og laveste, bortsett fra de spedalske da. Men ellers så var han en tigger. Han satt der og måtte tigge. Og når Jesus litt senere spør han, hva vil du jeg skal gjøre for deg? Så sier han sier at han vil ha synet igjen.
Det sier meg at dette her sitter en mann som en gang var seende. Han var ikke født blind. Han var ikke født sånn. Det var ikke sånn at det alltid hadde vært sånn. På et eller annet tidspunkt i livet hans, så hadde han mistet syn. Mulig han hadde vært i fullt arbeid. Mulig han hadde vært sånn, for det står ikke noe om det, men det står faktisk at han hadde alle ting på plass. Og så plutselig så skjer dette, at han går ifra å være og ha alle muligheter, til at han mister synet. Så er han blant de laveste i samfunnet, hvor han bare må tigge. Han har mistet all ansiennitet, han har mistet absolutt alle rettigheter. Han kan ikke engang, altså han, det er godt mulig han har lært seg en god del ting, men allikevel så han kan ikke arbeide. Han kan ikke gjøre det han pleide å gjøre. Han har blitt hemmet av det at han, i dette tilfellet, så har han da blitt blind. Men det kunne vært hvilken som helst sykdom. Noe stoppet han underveis. Og det som er vanlig da, når sånne ting skjer, når det kommer en diagnose som er så voldsom, så vil man konkludere med at ja, her er det jo ingenting å gjøre. Nå er det over. Alle omstendigheter sier at det er ikke noe mer å gjøre. Han er blind. Det eneste han kan gjøre er å tigge. Få seg lisens, en sånn kappe som viste at han hadde lov til å tigge. Og få seg plassen sin som han har lov til å sitte. Akkurat som tiggerne som vi har rundt omkring i byen. De har fått lisens og fått mulighet for lov til å sitte der hvor de er. Konklusjon. Ubrukelig. Og ikke nok med det. Han har ikke engang sin egen identitet. For det står her beskrivet at han er... Hva er det står for noe? Jeg må få det riktig. Timaeus sønn. Bartimaeus. En blind tigger ved veien. Bartimaeus. Sønn til Timaeus. Bar betyr sønn til Timaeus. Han hadde til og med mistet identiteten. Han hadde ikke et eget navn engang. Han hadde navnet til faren sin, navnet til slekta. Ja, du husker ja, han der tante at du bikkja til Boff bort imellom som kunne ditten og datten, sant? Du har liksom en sånn slektshistorie, du har en tavle, et eller annet sånt noe. Men han her, ikke bare er han blind, og ikke bare har han mistet alt han hadde, men han har ikke, han blir ikke beskrivet med eget navn engang. Han heter jo bare sønn til Timaeus. Identitetsløs. Blind. Fattig. Og Guds folk er på halleluja-møte. Juhu, halleluja, vi følger Jesus. Men det som er, noen hadde fortalt ham om Jesus. Noen hadde vært ute ved veien og sådd. Noen hadde vært ute med et pittelitte såkorn og fortalt at vet du hva? Vi har hørt om en mann. Han ser ut til å være Messias. Kan det være? Han gjør tegn, under og mirakler. Blinde ser, døve hører, lamme går. Spedalske blir fri. Folk blir reist opp ifra de døde. Tror du han har hørt rykte der han har sittet? Troen kommer av forkynnelsen av det han hører. Om han ikke kunne se, så var han allikevel mer seende enn mange jeg vet om. For han var ikke åndelig blind. Han var kun fysisk blind. Så han roper ut, ikke sant? Jeg må få det riktige her da, på med brillene. Mm-hmm. Du, Davids sønn, vers 48 og 47 da. Jesus, du, Davids sønn, miskunn deg over meg. Og så i 48, du, Davids sønn, miskunn deg over meg. Du, Davids sønn. Det er ikke noe hvilken som helst titel han roper.
Det er ikke bare, Jesus, du tømmermannens sønn, du, vet du, du helbrederen, du healeren. Jesus, deg som jeg har hørt om, han sier, du Davids sønn. Og i den bekjennelsen så ligger det, jeg anerkjenner at du er den som skal komme. Du er av Davids ett. Du er han jeg har hørt om. Du er den som skal komme. Jeg tror at du er i stand til å hjelpe meg. I den bekjennelsen, i det ropet. Og først så forstår ikke menigheten, disiplene, de forstår ikke. Ja, men det var veldig til bråk, altså, man må ikke forstyrre mesteren. Han er jo på vei til noe viktig. Må ikke stå her og rope, vi er jo på vei til halleluja-møte. Vi skal jo ha helg i ballangen, vi kan jo ikke, vi skal jo rulle rundt og kose oss. Må du ikke forstyrre oss da? Jeg drar det litt ut, du vet hvordan, ja, vet hvordan det er, litt sånn evangelisttillegg heter det. Vi maler med sterke farver. Du tåler det. Ja. Men i hvert fall da. Så det som da skjer, jeg må ha på brillen igjen. Kjære Jesus. Han roper altså enda høyere. Og så stopper Jesus. Og ikke bare stopper han står helt stille. Jesus står helt stille. Og så sier han, kall han hit. Har du fått et kall? Takk, Jesus. Mm. Og da ropte de på den blinde og sa til ham, vær frimodig! Stå opp! Han kaller på deg. Fra å være sånn, ikke sant? Vær frimodig! Han kaller på deg, kom da! Altså, det skjedde noe i det Jesus stoppet opp. Så kom de på, oi, kjære vene, vi er jo frelste mennesker, vi skal jo ha med oss flere folk, oi, vi er jo, det er jo meningen av det at vi skal, og dette har jo Jesus lært oss, oi, og så snur de om, og så er plutselig hjertet helt der, ja, men vær frimodig, reis deg, og da skjønner de at, oi, det, de har jo glemt noe, men de har i hvert fall vett nok til å gjøre det riktig den gangen da, ikke sant? Altså, de er litt ensporet, men så skjønner de at, oi, for Jesus stopper opp. Jesus viser oppmerksomhet. Jesus viser med hele sin måte å være på at dette ene mennesket langs veien er mer viktig enn det som ligger der foran. Mm. Det ene mennesket er så utrolig viktig for Jesus. Det er viktigere enn alt vi har å gjøre. For vi har mye å gjøre. Det er så mye vi har å gjøre. Ja, men jeg skal bare ta den telefonen først, jeg skal bare på det møtet først, jeg skal bare ordne med det først, jeg skal kjøre hit, jeg skal handle. Vi skal, for vi lever i en verden som er sånn. I det synlige så ble det konkludert at det ikke var noe håp for denne blinde Bartimeus, uten identitet, uten noe som helst. Men man skal være veldig forsiktig med å sette en konklusjon på lik linje med et punktum. For det var ikke et punktum for Bartimeus. Konklusjonen basert på omstendighetene sa at her var det ingenting som kunne endres. Men hos Jesus så er det aldri et punktum, det er alltid et komma. Ja, det ser ut til. Men. Jesus. Ja, det ser ut til at jeg alltid må gå sånn. Er du så sikker på det? Er du så sikker på at det er slutten der hvor du står nå? Er du så sikker på at det er der du skal parkere? Er du så sikker på at det er akkurat det, så her skal jeg være, og akkurat sånn er det? Kan det være at det er for en tid? Kom da. Og så skal du få lov å gå videre. Fordi mesteren kaller på deg. Takk, Jesus.
Vær frimodig. Stå opp. Han kaller på deg. Jesus sier til ham, «Hva vil du at jeg skal gjøre for deg?» For en respekt. Jeg har sett i møter og sånt nå at folk, altså, så fort de har sett en rullestol, altså, så har de jo nesten gått og bedt for rullestolen, og stakkaren som har vært oppi og alt rundt, har vært helt bajas, kastet seg over i Jesu navn. Har ikke spurt om å få lov å be for dem engang. Har bare, altså, respektløst da, i iver. Ikke sant? Det er jo mye sånn, jeg skal ikke ta, Sofie, ikke ta den runden, stopp. Det finnes en del oppmuntring for tiden. At man skal, så fort man ser noen på gata som halter, så skal man kaste seg over dem. Og be for dem i full fart. Og så skal man løpe videre til neste mann. Så man kaste seg over dem. Enhver syk er et prosjekt. I stedet for et menneske. Menneske bak krykka. Menneske bak kappa. Menneske bak rullestolen. Menneske bak haltinga. Menneske bak det problemet med hørsel, eller hva nå hen. Jesus, han viser respekt for Bartimeus. Han ser ikke bare blindheten hans, han ser menneske. Menneske som sitter der i veikanten. Og dette er et eksempel for deg og meg. Vi må ikke bare se diagnosen, vi må ikke bare se, men sånn ser han ut, og det er sikkert sånn. Vi må gå forbi, vi må gå bak, og så må vi snakke til mennesket og si, hva vil du at Jesus skal gjøre for deg? Jesus, han behandler ham med den dypeste, dypeste respekt. Og han ville at han selv skulle be. At han selv skulle be om det han trengte. Mange ganger så virker det så typisk at selvfølgelig vil du opp av rullestolen. Det er et sted som jeg har vært, og jeg har vært innom i mange år egentlig, og det mennesket sitter i en rullestol, og folk har dratt i, folk har prøvd å befale å reise seg, forsøkt å alt ifra å kaste ut dæmoner til nesten å kaste inn dæmoner, og jeg vet ikke alt de har prøvd. De har bedt dem å kaste opp i bøtter, og de har gjort, jeg vet ikke alt de har herjet med dette stakkars menneske for å få henne opp av rullestolen. Og så husker jeg en av de første gangene jeg traff henne, så glemte jo jeg at du satt i rullestolen. Jeg så jo rullestolen da. Det var jo ikke det, for den var jo stor. Men, så hun kommer da fram til forbønn med denne stolen sin, og så sier jeg at, ja, hva vil du jeg skal be om? Og hun ser på meg bare, ser du ikke det? Jeg ser du sitter i rullestolen, men du har vel noe mer, du har et liv. Du har vel andre ting i livet ditt som du kanskje trenger forbønn for også? Ja, sa. Ja. Jeg vil så bare så gjerne ha mer av Jesus. Ja, så det kan vi be om. Ja. Var ikke det at jeg tror nok det at jeg fikk nok litt hjelp, at jeg var litt smartere enn jeg pleier å være akkurat der. Men det er noe med det at Jesus viser den dypeste respekt. Bartimeus kunne si det at, jo, nei, du skjønner at jeg trenger penger, fordi at jeg trenger egentlig å få litt hjelp til. Han kunne sagt noe sånt. Eller jeg kunne sagt at, nei, du vet du hva, jeg vil at du skal være med meg hjem, fordi at vi har noen hjemme som skulle ha ordnet noe. Altså, han kunne spurt om hva som helst, han. Men Jesus ville at han skulle sette ord på diagnosen sin. Ikke drive av juge også, sånn som vi sier, ja, jeg er frisk. Du skjønner vel at du ikke er frisk hvis du ikke ser noe. Du skjønner jo det at det er noe som mangler. Du kan ikke stå der og juge. Nei, jeg er ikke blind. Er det for noe tull? Altså, vi må jo være ærlige og sanne med hvordan vi har det innenfor Jesus.
Vi må komme som vi er, og når Jesus spør hva vil du at jeg skal gjøre for deg, så må du være ærlig, ikke komme med sånne fine, søte floksler og ord. Ikke masse sånne søte innpakka greier. Og si det som det er. Jeg har vondt, Jesus. Kan du hjelpe meg med å ta det vekk? Jeg er blind. Jeg vil se. Kanskje du også... Jeg har ikke lagt merke... Jeg tror jeg hadde lagt merke til hvis du var her og var blind. Jeg håper jeg hadde sett det. Men det kan hende du er åndelig blind. Det kan hende at faktisk en gang så har du vært seende. Åndelig sett. Mens nå synes du ikke du kan se noen ting. Det finnes en åndelig blindhet også. Og da må man først erkjenne at jeg var blind, men nå kan jeg se. Takk, Jesus. Hvor i alle dagen er der da? Kjære Jesus. Vers 52. Jesus sa til ham, gå bort, din tro har frelst deg. Og straks fikk han syn igjen, og fulgte ham på veien. Jesus sa, gå bort. Han hadde muligheten til å bare gå videre. Han hadde muligheten til å bare gå hjem og leve som han hadde pleid. Men Bartimeus, han valgte å følge Jesus. Han valgte å bli en disippel. Ikke bare ta imot miraklet sitt og si halleluja, tjo, hei og dra hjem. Han valgte å følge Jesus. Han fulgte med ham på veien. Veldig mye av disse her folka som kommer... oppsett langs gater og rundt forbi, og kanskje kommer til helbredelsesmøter og sånn. De kommer for å bli helbreda. Men de vil ikke ha noe med Jesus å gjøre. Noen av dem kommer til og med fram på frelsesbønn, bare for å komme fortere inn i køen. Sånn at de kan bli helbreda. Så prøver du å ringe dem etterpå og høre, vil du være med på et møte? Nei. Vi vil ha miraklene, men vi vil ikke følge ham. Sønn til Timaeus, Bartimeus, han valgte, fordi han hadde et møte med mesteren, så valgte han å følge ham. Jeg tror det at det er et rop i Guds hjerte om at vi må følge ham. At vi må se de som er langs veien, sånn som Jesus ser dem. Og vi må løfte dem opp til verdighet, sånn som Jesus gjør. Vi må kalle på dem, sånn som Jesus gjør. Og vi må spørre, hva vil du at jeg skal gjøre for deg? Sånn som Jesus gjør. Men jeg har ikke tid til å ta meg enda en tigger. Hjerte. Hjertet ditt. Om ikke du har mulighet, så ta det med til noen som kan da. Men ikke gå forbi. Ikke gå forbi. Når folk trenger det. Følg Jesus. Bartimeus gikk videre sammen med Jesus, og noen av skriftene sier det at muligens var han blant de disiplene som vi leser om senere i Apostlenes gjerninger, at Bartimeus han fulgte alle sammen en stund. Og det skulle ikke forundre meg om han var der på øvre salen. Den gang da den hellige ånd falt. Det skulle ikke forundre meg. For historien om Bartimeus ble fortalt igjen og igjen og igjen, helt til den ble nedskrivet. Bartimeus fulgte ham.
Og det vårt oppdrag når vi går ifra hverandre her. På mandag og tirsdag og onsdag og så videre. Ikke bare gå på møter. Ikke bare fylle magen. Ikke bare. Men å følge ham. Og se de som ligger underveis. Og det kan også hende at det brødre og søstre fra menighet. Som ligger i grøfta, som har dettet av underveis. Som kanskje nå har blitt blinde. En gang var de seende, en gang var de troende. Og nå sitter de der og vet ikke. Eneste de tror på Jesus. Men de tror ikke på menighet. Og når du følger Jesus, så gjør du som han, så stopper du også opp. For de som ligger i grøfta. Etter at vi har kanskje vært litt uviselige opp gjennom året. Det er ikke med pekefinger ordet taler til oss på det her. Det er til oppmuntring, til formaning og til trøst. Jesus sa, følg meg, så skal jeg gjøre dere til menneskefiskere. Følg meg. Noen de slapp straks det de hadde og løp etter. Alle gjør ikke det. Men det er det jeg har lyst til å legge igjen her når jeg reiser herifra. Så håper jeg det at du har det i tanken i bakhodet ditt når du legger deg i kveld og når du våkner i morgen tidlig. At Jesus sier, følg meg. Gjør som meg. Legg hendene på de syke. Tal mitt ord til dem. Løft. Oppmuntre. Trøst. Hold rundt. Bøy deg ned til de som ligger nede. Le med de som ler. Gråt med de som gråter. Følg meg. Er det jeg håper bare ljomer i hjertet ditt. At det er et tilbud ifra himmelens Herre. Om å følge hans eksempel. Så neste gang du har tenkt deg på et herlig møte, så tar du med deg den som ligger langs veien. Kom og bli med i bryllupet. Kom og bli med på festen. Kom og bli med til Guds hus. Kom og bli med i dansen med de glade. Kom og bli med og bli seende. Kom og se. Vi har funnet Messias. Halleluja. Det er muligheter. Og det vi har prekt om i helgen, dere skal få kraft i den hellige ånd kommer over dere. Amen. Denne kraften, den kan vi påkalle når som helst. Fordi Jesus har sagt at vi får lov. Vi har kanskje vært sånn mange at vi har kanskje gått forbi og vi har sagt hysj. Vi har kanskje ikke oppmuntret alle til å reise seg på samme måte. Vi har kanskje vært flinke noen ganger og ikke. Men vi er mennesker. Og da sier Jesus bare, ja, men omvend dere. Det betyr bare fatt av et annet sinn. Tenk på en annen måte. Begynn å tenke sånn som jeg tenker. Sier du, ok, greit, Jesus. Jeg beklager at jeg ikke fikk tak i det sist, men nå skal jeg gå. Og så reiser du deg, og så går du videre. I hans kraft. Og med hans velsignelse. Og når du pusser tennene i morgen tidlig, så tar du en utfordring, så sier du, Jesus, vis meg noen jeg kan snakke med. Vis meg noen jeg kan be for. Vis meg noen jeg kan bare ta en telefon til. Så kommer han til å minne deg på det. Og så vil du plutselig være en av de som sår i grøftekantene. Og plutselig så er det en som roper i det Jesus går forbi. I det disiplene går forbi. Du, Davids sønn, miskunn deg over meg. Fordi du har vært og sådd. Halleluja. Evangeliet er en kraft.
Forkynn evangeliet. Forkynn at Jesus elsker alle. Forkynn at det er håp for alle. Ikke konkluder, og det er så håpløst, det er så mørkt, det er så vanskelig, det er så trangt, alt er så umulig, hvis vi bare hadde. Det er å sette et punktum. Skift ut ditt punktum med et komma. Ja, det er vanskelig, men Gud er med oss. Og hvis Gud er for oss, hvem kan da være mot oss? Han sier, gå så sterk som du er. Han krever ikke, men han heier på deg, for han har tro på deg. Han tror at du skal lykkes, fordi han er med deg alle dager, alle slags dager. Han slipper deg ikke. Ingenting kan rive deg ut av hans hånd. Du er høyt elsket. Bjørn Hofstad pleier å skrive det på statusen sin. Og han får gjensvar. På statusen så mener jeg da dette berømte Facebook. Han får gjensvar. For det gjør noe i hjertet til mennesker. Når de leser eller hører. Du er høyt elsket. Den her siste personen som Kenneth snakket om, som er til modning, som ligger til modning. Jeg fikk lov til å være med og be med henne til frelse over telefonen. Nydelig, nydelig menneske. Jeg skal ikke si navnet hennes her, for jeg har på et kamera, og da er det noe med det at jeg har ikke lyst til å... hun hadde sikkert ikke hatt noe imot det, men jeg spør først. Men uansett, det har vært stille lenge, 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 lenge. Fordi at hun trodde vel kanskje det at vi var for nærme for at det ikke ble dåp eller et eller annet sånt noe tull. Altså det er fort gjort at ting liksom på en måte vikler seg inn, at det blir misforståelser. Hun hadde jo lungebetennelse, stakkars, hun kan ikke begynne å dyppe i vann da. Kjære i vene, det blir kaldt. Men uansett, så sendte jeg en melding her. Bare for noen dager siden så sendte jeg en melding, for jeg kjente i hjertet mitt at jeg skulle sende en melding på SMS. Så bare sendte jeg det at, bare hei, glem ikke at du er høyt elsket. Ikke noe mer. Så var jeg så glad, for da plutselig så kommer Kenneth og sier, jeg skal hilse ifra henne. Og den hilsen gjorde meg så godt. Kontakten er gjenopprettet. Et lite såkorn. Du er høyt elsket. Det er du som sitter her også. Du er så høyt elsket. Av himmelens Herre. Så om du ikke har fått med deg noe annet fra møtet, eller noe annet fra helgen, så glem ikke. Glem ikke hvor høyt du er elsket. Av himmelens Herre. Glem ikke. Og så sier han bare enkelt, følg meg. Skal vi be sammen? Jesus. Jesus, jeg takker deg for at vi har fått lov til å bare lese et lite glimt inn i det livet du levde da du var på jorda. At vi får lov å se og lære av hvordan du behandler folk. Takk, Jesus, at du krever ingenting, men du går foran som et eksempel og viser oss hvordan ting skal gjøres. Takk, Herre, at det finnes ingen fordømmelse i deg. Det finnes ingen fordømmelse for den som er i deg, Jesus. Takker deg for det, Jesus. Men takk at du kommer og oppmuntrer oss til å leve et liv som ligner på deg. Takk, Jesus, at vi kan få lov å komme til en døende verden med liv. Men uansett, Herre, så takker jeg deg for at navnet vårt er skrevet i livets bok.
Jeg ber deg, Herre, om at det navnet må bli stående. At ingen må strykes ut av den boka. Herre, minn oss på at vi er høyt elsket. Og hjelp oss til å tørre å stoppe opp og ta med oss den som ligger i grøfta. Uansett om man er åndelig blind eller fysisk blind, eller om det er noe annet. Men hjelp oss, Jesus, til å ikke bare være opptatt med vårt eget, eller våre egne hellige møter, men til å ta med oss folk. Og takk at du kaller på oss. I Jesu navn. Takk, Herre. Takk, Jesus. Amen. Det som nå skjer, jeg har ikke avklart det, men jeg pleier å gjøre som jeg vil, og så får dere protestere. Det som nå skjer er at vi går over i den forbønnsdelen, og du skal kjenne deg helt fri. Jeg vet nede, så finnes det en nydelig kaffe, brygga på bønner. Jeg vet at Inge-Lise og Per-Erik har tatt godt vare på oss. Jeg vet at det er, her er det som å komme hjem. Så føl deg som hjemme. Så du kan få lov til å gå ned i kjelleren. Du kan få lov til å prate, slappe av, ha lave skuldre, bare kose deg. Og du kan også få lov til å være her og motta forbønn. For vi ber for og med hverandre. For det er viktig at vi står sammen og styrker hverandre på vei ut herifra. Så du kan få motta forbønn der hvor du sitter, eller du kan få lov å komme fram. Eller du må føle deg akkurat som hjemme, fordi at du er fri. Og du er så høyt elsket, også av de som er rundt deg. Men hvis du virkelig føler at du trenger forbønn for å våge å gå ut i det som jeg nå har snakket om, så vil jeg veldig gjerne, hvis jeg får lov, så vil jeg veldig gjerne be for hendene dine. At hendene dine skal være til velsignelse. Så hvis du vil la meg gjøre det, så ber jeg dem at du vil komme frem. Det kan godt gjøre sånn at vi kan godt sitte på stol, man trenger ikke å stå alltid. Så de som ikke skal ha forbønn, de kan bare flytte seg fra de første stolene. Men jeg har lyst til å salve hendene til de som har lyst til det, at det skal brukes, om det er til instrumenter, om det er til hva som helst. Jesu navn. Så er det noen som er nødt til å reise, som skal helt til Sortland, så vi ønsker dem velsignet reise. Ses på Sortland. Takk, Jesus. Og hvis du vil ha forbønn, så kommer du frem nå, så kan vi bare føle oss som hjemme. I Jesu navn. Amen. Herre, jeg bare ber for disse. Jeg ber, Herre, om at når han bruker disse hendene til din ære, så skal det strømme en helt spesiell salvelse. Jeg ber, Herre, om at disse hendene skal bære fred. At de skal bære fredens våpen, som bringer fred inn i enhver situasjon, inn i enhver konflikt, inn i enhvert hjerte som er urolig. Far, jeg ber om at når disse hendene løftes til bønn, så skal du svare i himmelen. Og jeg ber om at når disse hendene foldes, så skal du folde dine imellom. Jeg ber Jesus om at når han spiller, og uansett hvilket instrument, så skal hendene fra denne dag ha en helt spesiell sak. Jeg ber for hver finger, for opp og hammer, og under.
ber Herre om at han skal få kjenne din nærhet i det han gir hendene sine til din sak. Helt spesielt sant. Helt ute i kjellet. I Jesus. For å velsigne ham. La de være til din ære. Takk Herre, du skal bruke dem til å løfte. Til å løfte ned. Og det er til å løfte. Takk.
Vi skal kjenne din varme. Jesus.